Gilde Kollenviner. Pølse med brøl. Vinter og sne. En guttunge stabber av sne. Konkurransen presenteres i samarbeid med Gilde. Vi har hørt kommentering av store idrettsbegivenheter hele uken i Kollenbrøl-konkurransen og delt ut dagspremier med pølsefest og pølseklipper og luer og sitteunderlag. I dag skal vi... Hva forbinder du med Kollenbrølet? Den reklamen på TV, kanskje. Han som løftet opp pølsen fra termosen. Ski og pølser, god stemning.